jeg husker veldig godt, det var VM i 86 i USA i Colorado Springs. Og det er alltid mye publikum i VM. Mange hundre tusen. Sykkel er ikke likt som all annen idrett. Det tar så lang tid. Det er mange timer, du sitter kanskje 6,5 timer på sykkelen. Og da hender det at du må på do. Jeg kjente at jeg har skikkelig problemer med maven. Og pinte meg gjennom en runde eller to, men jeg skjønte at jeg har to valg. Enten så må jeg dride, eller så må jeg stå av. Og jeg har da brydeløp, så jeg hadde jo i hvert fall ikke lyst til å stå et VM på grunn av dårlig mave. Ja, altså jeg prøvde jo å kikke etter muligheter for hva jeg kunne gjøre, og det er alltid mye folk. For meg så måtte jeg bare finne en løsning, og jeg tenkte at det var egentlig før hjelm ble påbudt ordentlig. Jeg syklet alltid med hjelm, men det var noen som syklet med sykkelure, så jeg fikk sykkelure fra en av kollegaene mine. Det er faktisk en kunst å få en sykkellue ned i de trange sykkelbuksene. Og jeg fikk fylt den der lua, og det var jo ikke akkurat hardt det som kom ut, for å si det mildt. Du får gått på do etter du har pint deg en time, og du er liksom, det er helt, jeg var helt sprengt. Det er ikke farlig å ha litt selvironi og sånn på sånne ting, for det er faktisk normalt å gå på do. Ikke nødvendigvis midt i konkurransesituasjonen, og ikke nødvendigvis med mange tilskuere rundt, men jeg måtte der og da, og gjorde det. Jeg hadde jo fylt den der sykkellua til randen, og jeg fikk den opp og kastet den bare til sides langs veien. Det var sikkert 50 stykker som fikk se at jeg kastet den lua som så for seg en souvenir. Og det ble en vanvittig spurt etter den lua, og han som vant, det var jo en amerikansk sikkert fotballspiller, høy, 2 meter, kraftkar, som spurta forbi alle de andre, tok den der lua, snudde seg mot de andre, jublet med den lua i handen, og det rant nedover armen hans. Det var et spesielt VM-minne, for å si det mildt.